Yes. Oh yes. Ja, Ole. Ny PB. Ny PB. Ser du, dette er vilt, altså. Først så klinker du til med en på 1,84. 1,84, ja. Sesongbeste. Helt vilt. Og så, på samme plassen, noen timer etterpå. Så sitter godfisken. Så skjer det utrolig. Helt vilt, altså. Når jeg så den her nede i vannet, jeg fikk helt sjokk. Den her er så grisesvær. Han fyller jo hele livewellen. Og hvor lang var den? 48 centimeter. 48 centimeter. Og 1,580. Det er jo bare helt... helt vilt, ass. Det er... ja. Jeg vet ikke hva jeg skal si, jeg. Anten gratulerer. Ja, takk. Det er helt hygge. Fy søren, ass. Fy søren for en fin abbor. Ja, helt rå. Helt rå. Drømmefisk. Hva har skjedd siden sist? Du har dratt opp en hel haug med kilosabborer. Ja, det er sant. Jeg fikk fisk, men jeg fikk ingen over kiloen. Men så løsnet det. Så løsnet det. Og min første fisk over kiloen i dag ble en ny PB. Dagens andre på 1,84. Og 47 centimeter. Og Ole fortsatte jo å bare dra store abborer. Og vi fikk jo... Det ble 2 over 1,3. Og nå har vi sleppet ut en del av de, men nå har vi fortsatt de tre største oppi her sånn. Her skjønner du. Her har vi altså... Tre stykker over 1,3. Den ene er 1,84. Det er... Åh, det er så grimt, ass. De sliter med å få snudd opp i livewellen. Så... Ja, det her var tyggefiske. Ja. Dette er en av de på 1,3, er det ikke det? Den er på 1,320. 1,320. Her var det ganske grunt. Og så siste grimfisken. Åh, siste. Fytti rakkeren, ass. 1,84. Da begynner det å bli voksent, Ole. Da er det voksent. Fytti. Se så fin da.
Der går den utover. Ja da! Hele gangen. Da tar vi en til. Da tar vi en til.